Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia, og jeg her med en ny Storytime-video. I dag så skal jeg snakke om migrena mi. Jeg har valgt å snakke om det her fordi jeg har fått litt spørsmål og sånne disse, fordi jeg har vært litt plaget de siste ukene på grunn av det har begynt å bli varmere og sånne ting, så jeg fikk en del spørsmål om migrena, så jeg tenkte at jeg lager bare en video, og så hvis dere har flere spørsmål, så kan dere bare legge inn en kommentar. Jeg fikk diagnosen migrene i 2006 etter at jeg hadde vært sykemeldt i en lengre tid på grunn av intense hodesmerter. De brukte litt tid fordi at når du går til legen og sier at du har veldig, veldig, veldig vondt i hodet, så er det mye de skal sjekke at det ikke er før de på en måte begynner å sjekke hva det kan være. Jeg ble sendt til CT sånn at de skulle sjekke at jeg ikke hadde svuls. Det var blodprøver og andre prøver og syntester og alt mellom himmel og jord. Og til slutt så fikk jeg da diagnosen migrene og stresshodepine av legen. Jeg har en migrene som blir fort utløst av stress, men jeg hadde også det som heter stresshodepine i tillegg, noe som er at hvis du er veldig stresset, så får du fort vondt i hodet. Og derfor så var migrena mi veldig, veldig intens de første årene, fordi jeg også slet med stresshodepine. Som sagt, så var jeg sykemeldt, og jeg fortsatte å være sykemeldt mens vi gikk inn i en sånn lang utredelsesperiode. Jeg skulle ta noen piller som skulle hjelpe meg å forebygge migrena, noe som vil si at jeg skulle ta en pille hver dag som skulle hjelpe meg å ikke få migrene i det hele tatt. Det var en prosess å finne riktig piller, for å si det sånn. Det er ikke piller som er lagd spesifikt for migrene, men det er noe som er, det er andre medisiner som kan også hjelpe for migrene. Så jeg gikk inn i en periode der jeg måtte teste en pille i en måned og sjekke om det hjalp. Hvis ikke det hjalp, så gikk jeg videre til neste pille, testet den en måned. Jeg tror det var tredje pilleslaget som endelig funket for meg, og måtte da ta den. Jeg husker dessverre ikke hva de pillene het, for det begynner å bli noen år siden, og jeg tar heller ikke de pillene nå lenger. Jeg gikk også til fysioterapeut for å prøve å bli kvitt. Jeg hadde veldig mye muskelknuter i ryggen på grunn av stresshodepina, så jeg gikk til fysioterapeut for å bli kvitt dem, og så hadde jeg da smertestillende som jeg måtte ta når jeg fikk migrene. De første årene jeg hadde migrene, så gikk jeg med en konstant murring i hodet. Og det var en av de tingene som gjorde meg så utrolig sliten på grunn av det her. Og med murring så mener jeg det at, sånn jeg forklarer det, er at jeg gikk med en hodepine som ikke helt ville slå ut som migrene. For meg så var det akkurat som jeg måtte nyse, men nysen ville aldri komme. Sånn var det med hodepina mi, at jeg gikk med den murringa som gjorde meg så sliten og utmattet. Men så var det, den var liksom hver dag, og så var det akkurat som jeg bare, det var sånn, åh, nå kommer det migreneanfall, nå kommer det migreneanfall, og så gjorde det ikke det. Jeg hadde migreneanfall i hvert fall 3-4 ganger i uka, de første 2 årene var det vel, og jeg brukte lang tid på å komme meg tilbake i jobb. Det var ufattelig slitsomt å være på jobb, for da fikk jeg som regel migrene. Jeg jobbet i dagligvarerbutikk på det tidspunktet, og jeg husker på en måte at jeg prøvde meg, jeg begynte liksom å jobbe en viss prosent, og så prøvde jeg å jobbe litt mer, og så bare fant jeg at nei, det funker ikke, så jeg ble sykemeldt igjen, og prøvde på nytt, og det var liksom veldig mye sånn fram og tilbake, og det var en veldig slitsom tid. Heldigvis så har migrena blitt mye bedre. Jeg går ikke med den murringa hver dag, noe som jeg er evig takknemlig for det er utrolig slitsomt. Jeg kan gå uker uten å få migreneanfall, noe som også er veldig deilig. Og det er rundt den tida her, som da er sånn når våren begynner å nærme seg slutten og gå over til sommeren, som migrena mi er verst. Den er verst om sommeren, noe som er grunnen til at jeg ikke liker sommeren og varmen så veldig godt. Og derfor kan jeg virke litt klagete på været innimellom om sommeren. Men det må dere bare beklage, men det er fordi at da er hodepina mi ganske ille. Spesielt når det er varmt ute, men når det blir sånn trykk av luft, for eksempel hvis det skal
hvis det regner og det skal komme torden, så blir det en sånn rar sånn trykk i lufta. Det kan gå ut på migrena mi. En av reglene jeg har for å prøve å forhindre migrena mi, er at jeg går sjelden ut uten solbriller. Uansett om det er på vinteren, om det er på sommeren, om det er litt overskyet eller solskinn, så har jeg alltid på meg solbriller når jeg er ute, bare for å skjerme øya mine litt, for sterkt lys kan også være med på å gi meg migreneanfall. Hvis jeg skal sitte ute i sola, noe som jeg gjør veldig, veldig sjelden, så må jeg ha noe på hodet, og jeg må passe på at jeg drikker nok, jeg må passe på at ikke det går for lenge mellom hvert måltid, for det kan ha noe med migrene å gjøre. Så det er mye jeg kan gjøre, men det er også noe jeg ikke har kontroll over. Migrene kommer når han kommer, og det er lite man får gjort. Den kan komme smygende på, sånn at jeg merker at oi, nå kommer han snart, så jeg kan ta en smertestillende og håpe at det hindrer han i å slå helt ut. Eller han kan komme sånn. Det er de verste. Det er vel bare et par ganger som jeg har fått migreneanfall som har gjort at jeg har kastet opp. Men synet mitt kan bli veldig skurrete, eller bli sånn svartprikkete. Og jeg kan bli veldig, veldig skjelven. Når jeg får de verste migreneanfallene mine, så kan det påvirke meg flere dager. Selv om jeg ikke nødvendigvis har migrene dagen etter, så er jeg veldig skjelven. Jeg har nesten ikke energi. Det er veldig sånn, ja, det er en veldig rar følelse og veldig vanskelig å forklare, men det er faktisk noe som kan påvirke meg i flere dager når det først kommer. Migrene kan være ufattelig slitsomt, men jeg er bare veldig, veldig takknemlig for at det har blitt så mye bedre enn det var når jeg først fikk diagnosen. Jeg føler på en måte det at det blir bedre og bedre etter hvert som tiden går, og jeg tror på en måte det at jeg kommer nok aldri til å bli helt kvitt det, men at jeg kan lære meg triks og knep som gjør at jeg kanskje kan hjelpe å kontrollere det litt, i hvert fall er veldig greit. Jeg har nå kjøpt meg migreneklistermerker fra planetlover.com, som jeg skal bruke i sommer for å markere dagene der jeg har migrene, sånn at jeg kan gå tilbake og ha en litt oversikt over hvor ofte jeg har migrene, og prøve å se om jeg kan finne ut av måter, hva gjorde jeg feil den dagen, hva bør jeg gjøre annerledes, og sånne ting, bare sånn for at jeg skal prøve å holde dette her i sjakk, da, for å kalle det det. Hvis du har et godt tips mot migrene, eller noe, hvis du har migrene selv, og det er et eller annet du gjør som virkelig har fungert for deg, så vær så snill, legg igjen en kommentar og fortell meg om det. Jeg er alltid på utkikk etter nyttige tips, og kanskje det er andre som leser kommentarene som har migrene som også trenger noen tips, så kan vi hjelpe hverandre gjennom det her. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!